Ja, og I kvöld må jeg gjøre et innslag om Antikrist. Og jeg så irriteret over noe at de kristne. Irriteret over hvordan bort de og hvordan bort de vilja være. At alt skal bare være ut i det blå, altså. Ongen veit, onkel lærde seg hetta, og onkel lærde seg hatta, og hatt en teori, og en annen teori hetta. Man veit ikke ordelig, altså. Og så synes jeg det borste fra tog som Bibelen sier. Bibelen sier, og i samband vi Antikrist, at han hever et tal, og tal hans skal teljast. Nu sitter jeg ved ensko, la meg hitje etter føresko her. Åpenberingen 13. Så du Bibelen grøy. Hun byr til telje hans tal, og djevet hans tal, og det kan teljast, og det kan visast, og det kan prekvast. Det en mevor. Det finnes et embet jeg gjør, som hever tale 636, ikke øyne for menn, atter, og atter, og atter, og atter. Og jeg har haft det i syste 1600 år. Og du ikke løyta langt etter honom. Han rettelig og skjønnligur. Åpenberingen 13. Seijan. Åpenberingen 13, Seijan og 18. Og at ongen mever måtte kjeipa etla selja, utan han som hei merskje, etla navn djausins, etla tal nouns hansara. Tal nouns, the number of his name. Tal seg hansara navn, hever et tal. Og hvordan finner vi fram til hansara tal? Det stender her. Her visdomur. Let han som hever skil, hever du skil? Jeg vil ha skil. Let han som hever skil telja noun Joseph's, let him that hath understanding count the number of his name. At telja, ta mersker at telja saman. Ta mersker at telja hatta og hatta og hatta. Ta du til saman. Så kanst du telja hatta petti og hatta petti og hatta petti og telja alt saman. Hvordan telja du ting saman? Du plussa deg. Det ikke langt bortsett enn så, enn å plussa. Det første du lærer til å plussa, så lærer du å minusa, så lærer du å ganga, og så lærer du å dividera. Det første å plussa. Har du lært å plussa? Jeg har lært å plussa. Jeg ikke matematikere, men det er plussa. Let han som hever skil telja tal djausins. Djaur Antikrist. Til at det talet tja øynon manne. It is the number of a man. A man. Ikke the number of man. Som Bibelen Shadal sier. Tal menneskenar. Piss på bor. Det taler ikke en mann. Det en avvist som Antikrist. Og det et avvist embete. Det en endaligur. Men det sete hever fylt. Oppfylt. Først av Caesar. Og i romerska lojtjen, så fell romerska lojtjen og 300 her loj. Og bøyna veien kom, nei, det fell i kvart 345 slik at det var, men æren til, og i Konstantin hei du Pontifex Maximus. Pontifex Maximus, det var ut i romerska lojtjen. Men så ble han Pontifex Maximus, og i kyrkjen i øysene, han var begge politiske løyere og religiøse løyere, og i øyne personer, her hever du Antikrist. Her hever du Antikrist, og i romerska løytjenon, på en av veien kan fortelle deg. Jeg diskuterer ikke, jeg vet dette. Og så lufter man som tenker for kristne folk, du får bare møtstå, det vil han ikke høre. Det vil ikke vite sannløyden. Det vil jeg være bort. Og vittløyd, og ta vera det til det. Og jeg tål det slett ikke. Jeg løy vi ikke kunne være vittløyd, og den av hos sannløygan. Til at det taler ikke en mann, og hans tal
626, det 636 tal Joshens. Han hever et tal, og god bede telja det. Og gjørst du det så du viser. Finner du på å gjøre det, og finner du frem til det, så har du vist dem. Her er vist dem. Let han som hever skil, hever du skil. Hever du lært å råkna? Jeg har lært å råkna. Jeg får vise deg om man har løtt å tal Joshens. Fikk jeg også på tunkene her. Atter oppkost. Hygg. 17. tess sier til at god for å sende til kraftmikla vittlo. Tog jeg til mottog ikke kærløyga til sannløygan. Ikke til at ikke mottog sannløygan. Bibelen er ikke alle Victor mangler og gjesten her. Øysen i hesson, det er alle stedene feiler ui. They received not the love of the truth, stender i King James. De mottog ikke kærløygan til sannløygan. De høytte sannløygan, men de elsker han slett ikke. Du låter det han gleppa. Og ta gjerra de det. De elsker ikke gong Guds år. De da finner det. De skøyter av det. Selv de som spiller som de elsker First King James, elsker han slett ikke. Det er noen stinkende hyklere nisser. Spiller ikke komedie for meg, det er det eneste du vet. Sånn at disse Launike brev 2. Lett dere bare lese her. Nå vid bøna tekkon brøver, vi kom vårs Herre Jesu Krist, og vi okkara saunan, saman, honon, dit veri ikke kjøtt skakair i sinne, etla veri aurekvair, kvørste vi anta, etla vi åre, etla vi breve som fra okkon, som at det vår Krist fri hånd. Lät onga mann vittløya tekkon vi nøkron mittlun, til at han dæveren skal ikke komme, utan ta komme et frafall fyrst. Han dæveren kommer ikke, at han dæver her Herren vil åpenbære av. Og komme vår Herre Jesu Krist, og akkurat saunan saman honom til borstrykingen. Han dæver kommer ikke, utan det kommer frafall fyrst. Og det sørger vi nå. At det som veri Kristi, heil kontinenter, heil land, det utvattnast. Det akkurat som at Jesus åtte være kommet for 30-40 år, 50 år siden. Han åtte være kommet her og her. Nei, vi gjør han opp. Nå blir det gjør opp. Jeg gjør vi ikke opp. Vers 3. Let i ongan mann vittløya til kom vi nøkron mittlun. Til at han dæveren skal ikke komme, utan ta komme i et frafall fyrst. Og hessen syndaren mæveren veri åpenbæra vår, glætunar soneren til Antikrist. Syndaren mæveren. Og han blei åpenbæra av langt i år 311, det var Konstantin. Og så pavaner. Romerska rujtje fell, og i Caesars sted settest paven. Han Caesar, religiøse Caesar, som sitter i Guds kyrkjo, og i tempelet Guds andalja seg òsne, og lyser seg sjálvan at han god. Og alle disse titlaner som katolikkerne har givet pavanon, titlar som reserverar til god fægir og god son. Tar kalla pavan fyrir høyla i fægir. Ta leser du bare øyna fyrir Bibelene, til Johannes 16. Jesus sier det okkar himmelska fægir. Katolikkerne kalla pavan fyrir høyla i fægir. Det er blasfemist, det er satanist, det er ræveligt. Vers 4. Som stender i møte og hevjar seg sjálvan opp alt som vil kalla god. Hvis syndaren mævren, han skulle åpenberast. Han lengst siden åpenbera vår.
Det är inte det om hur han är. Du blir så löjt att någon öron. Alla reformatörerna som grundlade protestantiska kyrkorna var samt om det. Antikrist till paven. Om näkar inte ser det så är en ondalig blindlöjt i honom. Säger Cotton Mather. Själv Charles Spurgeon säger det att paven är antikrist. Men så är det vattnet ute det. Man vet inte. Och så man får sätta nösen åter till Rom. Skammen du kan ha som gör det. Och skammen du kan ha som kallar det kristna löjare som löjar det kan fylgjer åter till Rom i det. Det är löjersvagnar. Det är svikarprofeter. Det är falshirar. Som ständer emot och hävjar sig självan upp om allt som vill kalla god. Eller som vill tillbe. Så att han som god sitter i templet gods. Lysande sig självan att han är god. Han kommer sitta i templet gods. Kulmineringen ver till att jötarna kommer bygga templet och att Vatikanen kommer vara bomba och katolska kyrkan kommer flytta som huvudstö över till Jerusalem och paven kommer sätta sig i templet som jötarna har byggt och paven kommer säga att det är god, det skulle tillbe med. Men långt nu och sist 1600 åren hever paven funnits och i Kristi likame. Tau inte. Men han sätter sig här, men han är inte pastor av Kristi likame. Paven är inte pastor av Kristi likame. Han är inte hötte av Kristi likame. Jesus Kristus är och ingen annan. Han sitter som god i templet gods och lyser om sig självan att han är god. Läser du katolska skrifter så kallar du pavan för Our Lord God the Pope. Och där kallar pavan för vägen sannlögjen och löjve. Tar ödelnövn som är reserverade till god fäger och god son tar flyttat där akkurat som inte ivra pavan till tar lära till att paven är fysiskt och Jesu Kristi steg och gör. Och här har du definitionerna av antikrist. En människa som de säger och som säger om sig själva att är och Jesu Kristi steg och gör, han är antikrist. Hvis du inte förstår det så är det skojt på i höjden någon. Och det är det flesta av det kun. Du vill höra sannlöjdan. Det griska året anti-märker och i möte, vi läser det här, han ryser i möte och ständer i möte och hävjar sig upp. Ständer i möte och hävjar sig upp. Men så ständer det bara inte att han har. Att han sitter i Guds temple och säger sig vara god. Det vill säga han vill krauka god av och säga sig vara god och hatt det som pavan är gärna. Alla samlar. För den ögnaste pave som är funnest av hjörne har varit antikrist. Inte en antikrist, men antikrist. Till fullnar. Francis pave är till fullnar. Antikrist. Långt nu vad gör. Antikrist är dugaver. Nummer 8. Vicarius filii Dei. Vicarius mestur vikarur. Filii er filius er sonur. Filii er sonar. Det är kvarsfall. I är kvarsfall. Dei er gods. Deus är god. Och Dei är gods. Vikarur sonar gods. Alltså, nu borde du sitta och gapa. Vikarur? Du vet vad en vikarur är. Du är en lärare och så är en vikarur. Och han är vikarur. Hinner för en färdig. Och här ska vara vikarur till honom så jag viker. Näkar vikarur sonar gods och gör. Hålla anden er. Jesus säger till att det tycker han gagnar att är för en borstor så ska det sända hålla andan och en annan talsman.
Til ande Jesus Krist, ande Guds, og Jesus Kristus det. Han god. Han vikarer sånne Guds. Til ønsken, mævor, deiligere, vikarer sånne Guds og gjør. Han som sier seg være det, han avduket at han antikrist. Forstatt det. Vikarer sånne Guds. Tur hørst av danskon. Nu är jag inte så mycket gammal, jag har kött all trus år, men jag har hört att man säger att danskon Guds sønn stedfortreter. Stedfortreter till en som kommer hans raste. Till att vara vikarer. Hatt har vi hört, och hatt är katolskt. God har vi lov för att vi får från katolska kyrkene. Jag ska aldrig attor under antikrist. Aldrig. Romverske bokstavar har talvire. Vicarius. V er 5, I er 8, C er 100, A er 0, R er 0, I er 8, V er 5, S er 0. Hatta gjør 112. Filii. F er 0, I er 8, L er 8, I er 8, I er 8. Tror jag trus. D er 500, E er 0, I er 8, här ska standa 8 här, jag skriver för kärst, så att det är 508. Vicarius filii Dei, 112, tror jag trus, och 508. 5 plus 8 är 6, 5 plus 8 är 6, 2 plus 3 är 5 plus 8 är 6. Vicarius filii Dei gjevur 600, og 6. Glömt han kan du. Ointan mest elskar og tilbydende paven, som lukka som førte pavakyrkjena innat og gjørsten og allum protestanten, det han var så feilafri, han blev kallar for et lamp og alt muligt. Og det var under honom at Søtna Vatikanrøye blev hilde, og katolska kyrkjan skulle få et facelift, men tar underskriva under alt det som fyrsta røye skriva under i 1500-truschen. Og det var forbannelse om man över Atlant, om man över kvönt han som vräkar katolska lärare, og som ikke gav tykker pavan, og som ikke gav tykker frelse og sakramenton, og ditt og datten, og som sier til frelse øyne og løgne av nøy, ikke av gjerningen, han vil anatoma, forbannaver. Ta skriv under til. Her er ikke fra tidsi, men så kvar det bare en rikva fløt om man iver, men alt hitt ligger til grunn der stadigvekk. Og så sånn få der lokka allan heim tar stovnarna økumeniska rørslo og hala alla protestantarna inn under at pavan. Bare vi fløta og sukre og stauren smoilon og lyfrande åron. At det er satans versk. At det er satans versk. Johannes Paul Annar, katolska kyrkjan brukar en latoin, alt vil skriva av latoin og lysa av latoin. Etla vi kvart av italskon, men skriva og dagførst og bøkførst av latoin. Johannes Paulus Secundo, øydran av latoin. Johannes Paul Annar. Johannes, I er 8, O er 0, A er 0, N er 0, E er 0, S er 0. Johannes skriver 8. Paulus, P er 0, A er 0, V er 5, L er 8, V er 5, og S er 0. Så at O og V er samme bokstaver. Det vil skriva som V av latoine. Tog Paulus skriver vi V her bort. Sekundo, S er 0, E er 0, C er 100, V er 5, N er 0, D er 500, og O er 0. Så det gjør 605. Og pluss at du tar sammen 8 pluss 3 pluss 605 til 606 og 3. Tan mest elska I paven, og I nødjar I tøy,
som fikk lokka alla protestantiska heimen under pavakirkina. Hans navn djevor 636. Gnoppa til henne til det gara ljaut og satanisko devilrente kroner. Til som lifra fire og hala annor under pavakirkina. Det er devilrent. Jeg skoit jak hva det døyta. Pauli Høy, eller Thomas Jakobsen, eller hva paven til døyta. Det er forar av Satan. Eller det kan sataniske reiv, at andre fra. Det er devil filter, atter samler. Kunne si hva det vilje om, skoit i ata. Jeg svekur, jeg svekur. Men kallar meg svekan alt hva det vilja. Jeg er ikke nok til å si det kun sannløygan, og det gjør at jeg ikke. Dux Cleri. Hva merker det? Herre prestastattarinnar. Dux, du kjenner det enske året duke. Det kommer fra til latunska dux. Cleri, det enske året clergy. Clerius, eller clerus, det prestastatten. Herre prestastattarinnar. For det første, så hever Jesus Kristi kyrkja onka prestastatt. Det har aldri haft. Men det hever romersk-katolska kyrkjan. Og her hever en kong, en herra iver prestastattene. Og prestastatten ræver iver pallepa. Han skal bæra makka ratt og betala for sina synd og ditten og datten og ditten og datten. At det kyrkja satans. Det er alltid verre. Det er omkring verre nek anna. Dux Cleri heter et navn til å bruke østene for pavan. Og hva heter test talvire? Dux, D er 500, V er 5, X er 20. 520. Cleri, C er 100, L er 50, E er 0, R er 0, I er 8. 151. 551 pluss 151. 5 pluss 8 er 6, 5 pluss 8 er 6, og 5 pluss 8 er 6. 600 og 36. Det er vel og virkelig å prekva. Og det vil vita og i flere hundra år, og i nekvar alder, ikke bare under reformasjonen, det visste du da også i reformasjonen. Hette vil, han selv John Wycliffe, holdt at i 1300-talen sier det at paven var antikrist. Og det er nok det alt. Og kallar det protestanter. Og så nu skammas det vi har kallat det protestanter. Det er så kontroversiellt. Nei, vi skulle bare elska öll. Og så færa det öll dansande inn i Vatikanet og til helvetes. Og bodja det for pavan. Jeg hører det. Jeg har hørt det noe sørste årene at Hesenbalkeren, hatt handan Rørsland. Når hver færa det i sommar, når vi færa en tur til Rom. Til Rom. Og jeg har hørt om akkurat pøylagrumsferie til Rom, til Vatikanet. At det er en andre som viskar i vitekon, og er her for at ruska tekon og djeva tekon hjertastød og vekja tekon opp. Ludo Vicarus. Vicarus merker vikarur, og Ludo merker en domstoler. Vikarur domstolsins. Sars du, tar læra til at Vatikanet og katolska kyrkjan simpelthen Guds rujtje og gjør til det som i himmelen og til her og domstoler i himmelen vet av en domstoler gjør og paven vikarur Jesus Kristus. Hvis paven talar så talar Jesus Kristus og hvis paven dømer, hvis paven sier okkur så vil det skriva nyer og talar han ut fra ex cathedra, så er det ut fra en av som ståle, og så vil det skriva nyer som dogma.
og det av samme nivå som Guds år for tøymon. Satanisk falsklæra. Onka nøy fyrir jeg sånn. Dux, D 500, V V 5, X 20. Ja. Og kleri C 100, L 50, E 0, R 0 og I 8. 515, 151. Hadde djevet 606. Nei, 606. Jeg visste akkurat om jeg har vært jøkken etter for at det her. Men samme gjør. Så det et greksnavn som jeg har funnet, men som ikke, eller som jeg har her, men ikke vet hva merker. Men av greskon signalerer det antikrist øysene, og var brukt av greskon om antikrist. Det i protera til grekst, og gresk talviri av bøkstoven finnast inni av Encyclopedia Britannica under Languages of the World. Av greskon heter gresk talviri E 20, P 40, R 100, O 70, T 300, E 5, R 100 og A 8. Og pluss at du hatt det samme som gjør det 606. At det et annet navn for pavastøvlen. Så det nummer 6. Ja, vi har litt 13 her. Lateinos. Det altså latuin. Og det merker, nei, det heter grekst omskylda. Lateinos, det merker latunske mæveren. Sars du, fra Griskun, fra Grikkelandet sier jeg av. Og hver paven, ja, altså han tås av latuin, og heter latunska kyrkjan, heter latunska rujtje, heter latunska kyrkjan, og tås en latuin. Og latunske mæveren så en latunsk talande mæver, men ta det latunske mæveren, så den avviser. Latunska kyrkjan, latunske mæveren, hver mæveren her? Det antikrist. Det antikrist. Og sjalt av griskun, til du talvire av lateinos, som ikke latunske mæveren, teker du grisk og talviren her, så L 50, A 8, T 300, E 5, I 20, N 50, O 70, S 200. Pluss at du hatt det opp, det kan du prøve sjálfur, det gjevur 600 og 320 og 6. Og Bibelen sier vi skulle telja talansara. Og til ein mævur. Og her hever du han, lateinos, han latunske mæveren. Paven, latunsk talande mæveren. Han sa navn gjevur òsni her, sjálft av griskun, gjevur det 606. Så ikke sier at det bøtter. De som nok det her, de skøyd bøtt i hatten. Og vittløyt, og blinda. Og god djevet ikke noen kraftmikla vittlo. Det stender her i vers 20, sånn at Thessaloniske brev 2:20. Fra 8, fra 21. Tøy at misgjerar løndardømeren virkar lango, øynans han som nu heldur attur, vil halda attur, inntil han vere bøyndur bortur av veginum. Og ta skal det som vondu vere oppenberavur. Kvann Herren skal opptæra vi andanon av munnesøynun, og skal øya vi bjartløyganon av komesøyne. En ta han, hvers koma etter virkans satans, vi atlare kraft og tegnon, og likvante undrun. Han kjemer vi atlare kraft og tegnon, og likvande undrun. Her alle sier Marie undrune. Det satanisk. Alt satanisk i katolske kyrkene. Katolska grøyngar, og Marie og ditten og datten, halvtjemenne, høylagt vatten, og alt røykelse sletta vatten, alt satanist. Alt falskt.
Allt som det fra A til Z. Og vers 20, og vi allare vittløylig semi av euratvise. Vittløylig semi av euratvise. Her ikke rundt mjøle på sann. Det det slett ikke i katolske kyrkjene. Og i tøymon som glætast, av tog at tar tåg og ikke møte kærløyganon til sannløygan, at tar måtte være frelster. Tar tåg ikke møte kærløyganon til sannløygan, tar høtter sannløygan vær her, Bibelen la her, tar kundu haft elska grisk og Bibelen tja Erasmus. Men hva gjør det paven? Sjalt om Erasmus dedikerer henne til Leopava, halvdid av vær. Så ble griske teksten tja Erasmus setter av listan over forbodna bøker tja katolikkerne lesa. Sånne heter katolska kyrkjan Bibelna. Og inni i Vatikanen en stor standmynd av en kvinno som trakkar nere høtt i en manne, og tann meveren heldur en baugusen i hånd. Og til kommer fram hva dette merker, hva det dette? Hadde kvinnan i katolska kyrkjan, og så meveren som hon vil trakka under sin fæd, som er en baugkjassar, til protestantisman, til Luther. Og Luther er i Bibelna. Luther kom fram i Bibelen og sier, sola scriptura, og hva vil katolska kyrkjan gjøre? Kleir han nyer, sjalt man hever baugina. Sjalt man giver okkur baugina. Hatt anden i katolisismen, det antikrist. Anden i katolisismen sataniskur. Kan jeg holde seg til kun alt om noen? Så det nummer 6. Heter altså grikst. He latine basileia. Det merker, det altså foddengrikst. Men det merker, hitt latunska rujtje. He hitt, latine latunska, basileia rujtje. Fra Grikkalandet, og i fodnare tog, langt ta i malene blei til, sjalt ta i grikst blei til. Og du, god brukte grikst. God hever rønsa seg og etla seg grikst av sin nøyntingon til å bruka, til å skriva Nya testamentet vi, av køynegriskon. Og her skriva jeg ta hitt latunska rujtje, her som antikrist kom a sita, og her som Vatikanen kom a vera mitt og råa sita, høyt fra 300 til okkara det, skriva jeg hitt latunska rujtje av griskon og talte talvire så fart 606. He 0, E 8. L 30, A 8, T 300, E 20, N 30, E 8. Basileia B 2, A 8, S 200, E 20, L 30, at her her 30, nei 5, at det ikke det samme som her. Grikkar har 2 det diftong og epsilon Jeg er ikke grikst, men så mye vet det, at det her var imisk 2 eller 3. Og E 20 og A 8. At det gjør altså 290, at det gjør 395, at det gjør 8. Pluss at du tar sammen 8 pluss 395 pluss 290, så gjør det 636. Hitt latunska rujtje av griskon gjør 636. Her øyland 636. Hvordan du så hikker på det? Øysene fra hebraiskon. Hatt er vers nummer 6. Nu kommer vi til nummer 8. Apostates. Apostat. Postos, eller det merker standa. Kår du A framfyrir, så merker det at du stender ikke mer, du fallen.
Apostates merker hin frafallne. Eller tar frafall nu. Tar frafall nu. Og til det som så sagst du akkurat i en kapittel vi da leser her i 17. Thessalonikerbrev at han skulle sende av kraft mye det skulle komme frafall til apostasi og enskund. Og frafall det merker at en menn skulle gjevast at standa, det skulle falla fra trunne. Så det merker frafall. Og hva fettler du til? Hva du fettler fra? Du fettler fra 676 ned til 606. Og det har du hørt meg ofte vursdukken for at ting og navn og titlar tja goddømmen kommer King James. King James Bibelen 676. Det Alexandriske Bibelen og Bibelen Shadal og Victor, der fettler alt nere 6. Torra Bibelen 606. Først King James 676. Hon Guds år. Om det kan dama det løy, det må lukka fort. Fløyt etter kun. A 8, P fors, O 70. Og i Tom Kjeldun, jeg finner det fra her, hvor det S og T. Det et eller annet fonetisk fettelt stemmen av griskun. Jeg vet ikke hvordan. Men hatt det gjør samla og 6-tal. Og A gjør 8, T gjør 300, E her gjør 8, og S gjør 200. Plus at dette sammen, så først du 606, øysen her. Tar frafall nå. Tar som kommer falla fra, og når hender det frafallet? Det hender alle tøyene. Det begynner i langt å ta i Antikrist kom, og tar som fotlo, gav seg under Antikrist, tar som gav seg under Vatikanet, tar i katolska kyrkjan ble stavna, tar fotlo fra. Hver i verset standande, tar som flutja av nyan i Alpenar, Valdensarner og Hugonottaner, og luttle balkar som var etner opp, dryppner, stunkner og brenner av balle og fletter og alt mulig, alla mye Katolska kyrkjan hever drype Jesu Kristi vittner. Og nå ikke annet gjørst. Og så avnokta det da. Det skoidbort. Det devilrenter ditt. Så kan du si hva det vilje om mina grån skoidjata. Og et annet fotengrikst år til romit. Og det merker hitt romverska rujtje. Romit, eller romit. Hitt romverska rujtje. R 200, O 6, M 40, I 20, og TH et grikst. Det här var så fyselig akkurat som det isländska thottene, men det också annan av griskon. Och det var så skriva här TH av enskund du varst. Men tal vi inte att uppbökstaven 400. Så hitt ramverska rujtjo av griskon. Vad tal vi hevet här? 606. 400 plus 600, 400 plus 200, 600. 640, 630, 630, 660. Det merkelig? Det ikke merkelig for mer. Det var ikke hva det og hva det Så det nummer 20. Nummer 20 romiti. Og det en romverske mævur. Og heter altså av hebraiskon. Hin romverske mævur øyder romiti. Hin romverske mævur hitt romverska rujtje. Alt dette her, alt som hever romma gjerra. Begge fra griskon og fra hebraiskon. For du hittar på at å telja talvir i åsen åren, så det 606, attor. Hette som man sier enskon, truth in plain sight. Det oppi og nætje fri øyne kvann som vil hitja etter.
Men jeg vet at nå tar jeg viser jeg til, så får jeg det løyta. Sjøt sjur, fekta sjur, det kan ikke passa. Viser at, nei, Babylon det som tar bitcha nere i Babylon, det endrøsta Babylon, og det Antikristrujje framtøyerlig, det kan ikke være det som nei, det Antikristrujje. Antikrist skal ikke langer enn til Rom. Og her sitter en med som teker opp oss, han sier seg for å være vikar sånne gods. Tøyer du vikar sånne gods til grikst, vet du hva du først? Antikrist. Tøyer du antikrist, og du ikke bare bruker det samme høyde. Antikrist det grikst høyde, men skal du tøye det, skal du tøye antikrist, så det vikarer det beste året, til vikarer Kristus. Du anti-merker bæge og i møte et eller annet som setter seg i hans rest som tråkker han av og sier seg være han. Og det den bibelske definisjonen og i sånne test 2, at han setter seg i Guds sted og sier seg være god. Så han som gjør det, han antikrist. Og vikarer merker anti-merker vikarer. Antikrist merker vikarer Kristus. Men han vikarer Kristus. Og han som sier seg være det, han antikrist. Paven antikrist. Og derfor jeg brøle ut for det kun. Romiti merker hin romerske mævor og hebraiskun. Merker 200, O merker 6, nei, O hever 6, M til 40, I 20, T 400 og I 20. Romiti djevor 66 trus øysene. Så et underligt sammantreff at agriskon øyde Satan, han øyde Teitan. Teitan merker Satan agriskon. Hva han sa telvire? T 300, E 5, at det her. Det selger Diftang E 20, T 300, A 8, N 8. 300 plus 300 600, 600 trush, 600 trush, 605 trush, 606 trush. Satan og griskun djevet 606 trush. Nummer 12. Sancta Lux Dei. Det merker høyleia ljøsgods, og til et navn som Vatikanet brukar seg selv. Tar sier seg vera Sancta Lux Dei. Vit det høyleia ljøsgods. Vit hava spesiella åpenbering. Vit hava særlige åpenbering om altarbordet. Øyder ikke altarbordet. Ta øyder Herrans bord. Og du eter ikke han, og du drekker ikke hans blod, du minnes han. Hvis du ikke eter han personlig som du frelsere, så eter du han slett ikke. Frelst mennesker som kneler ved et altar, og eter han rundt av vaffel, og drekker han kjatt av 12,5% Matteus, de får alt fra Jesus. Hvis du ikke takker mot honom personlig, som du frelsere, og i sitt hjerte, og elsker han, og øye han, og kjenner han, så det slett ikke eter han i brøver. Sanctus Lux Dei. S 0, A 0. Altså, nå det latunskt. Nå det latunska talviri og latunske bakstånden som definerende her. C 100, T 0, A 0. 100. Gjever Sanctus. Lux L halvtrus, V 5, X 20. 25. DI, D 500, E 0, I 8. 100 plus 25 plus 8, det nevnt nok, det gjør 606 trus. Så han da sataniska katolska liknen at hon det høylige ljøsgods, det avdukas sjolt. Det viser det nå, hva at det Satans synagoga. Tid som vera tølt av økumeniske rørslen i det
Det næst, det krøkt og i nøsene av Satan sjálvun. Og det vi ikke elsker sannløygan, de skøyde av Guds år, og de skulle nok ødel bruke nødja sattmålen, og de skulle nok ødel bliva fyrla søttene antisemittisk, og de skulle nok ødel færa til Vatikanet, og bøtja til for pavan, og mossans ring, og hitje på han, som bøtja til for dikkar herra. Og skal mossans skegg vøysnu, så gjør jeg det til, og som ødler fitt og blod og smøyla. Jeg følte Guds andar inne, tar det blir drutjen av hårdomsvinn i skøtjen her. Drutjen av hårdomsvinn i skøtjen her. Og det er en gudlkærlik, og det er krev og i katolske kyrkjene, og i alle fyrir Vatikanen, at det skal ha en gudl, han skal være gudle. Det er det som oppenberingen sier, og i oppenberingen sier han, at han har et gudlbikar i sin hånd, og han skank til alle falkasløyene drutjen av hårdomsvinn i søgnen. Og hon noktar sunne preston at gifta seg. Og til en godslærer av djævelen, sier Paulus og i Timotheusbrevnen. En godslærer av djævelen til at han skulle nokta falske at gifta seg. Og til gjer katolska kyrkjan. Skal du bli prestor her, så måste du leve celibat. Og hva hender så? Nå, jeg tar omgengast kvann annan, og leve i klostron, og her har vi nonner å gjøre, her har vi bøtten å gjøre, og så for at det gjøre sine bøtten, og i øyne lenka sataniska strøy på. Ja. Nå, jeg skulle finne det. La meg finne det. Fyrra Timotheus 4 fra 8. Nå, anden talar tøyelige, at og inn 17 og 17 det byrja her av 300, så vaksta, og så vaks katolska kyrkjan, så ståna der, så kommer det som ståna disse klosterfellesskapene, så er alt bare munkar, og så blir alt bare sodomittar. Skulle sommer færa borster fra trunne, djevande gater etter tølande anton, og godslæren av djevelen, talande ligner og hykle, hevande sunna samvisko brennemersta vi øynen høyton jatne, forbjauande a giftast. Han tåsar om katolske skøtjene her, hvis du ikke varst da. Han tåsar om Vatikanet og alla hennara eklo synder. At han forbjaua som presten a giftast. Det er en godslærer av djevelen. Nu kommer vi til nummer 13. Rex Latinus Sacerdos. Rex Latinus Sacerdos. Eller Sacerdos. Øyter sacerdotalisma. Det er katolisisma og en nødskjell. Og det er også luthersk læra. Det er tryggven og en prestastat. Hvis du ikke hever det fra preste, hvis du ikke er undergiven prest, hvis du ikke snakker med prest, hvis du ikke vil gifter av preste, hvis du ikke vil komme av og døpter av preste, så er du ikke døpter. Hatt er sacerdotalisma, og hatt er løvder av katolisismene til helvetes i ødelen samlun. Vi har jo ikke bruk for det nøkron preste, utan høvespresten. Vi har bare en prest. Annars er vi et ødel som prester og konger. Prestar mest til at vi kunne tjene på en øren og i andan. Vi har ikke bruk for en nøkron preste. Jeg har ikke bruk for det mener svarta løy. Jeg vil ikke bruk for det. Rex Latinus Sacerdos merker kongur latunsko prestana. Rex er kongur, Latinus merker latunsko, Sacerdos merker prestana. Kongur latunsko prestana. Atur latunsk, tar latunsk talande. Alle katolske prestar om der tåsa latuine litt, så er gongutorra nalvastrongur atur til Rom, og høtte tjata man er ikke Kristus, men paven.
Og hver er jo pavanon? Ikke Kristus, men Satan. Hatt likam Satans å gjør. Ikke bare nøyliga, men det var alltid verre. Fotl og anstygt, fotl og falslæro, fotl og djevlun, fotl og badnamisbrukje, fotl og håre, fotl og sodomie, fotl og falslæro, badnadøpur, kommasjon, sakramenter, Marietilbyan, leklapetur, himmaldrottningen og ditten og datten, heila strupan, kommer ur helvete, ikke ur himmelen. Det finnes ikke i Guds åre. Det finnes ikke i Guds åre. Rex, R er 0, E er 0, X er 20. L er holdt trus, A er 0, T er 0, E er 8, N er 0, V er 5, S er 0. S er 0, A er 0, C er 100, E er 0, R er 0, D er 500, O er 0, S er 0. 20, 35 og 600. Nei, 6,5 skilta. Pluss at du det ser man, så er det 20 pluss 6,5 pluss 600. Ja, men det gjør 660. Kongur latunsko prestana, hva er det? Det er paven. Er det et navn der bruker? Ja, det er et navn der bruker. Og alt jeg har brukt. Det er en navn som der bruker. Det er ikke bare tidsen ut og leiser luft. Vikarius Filii Dei har der brukt og bruker en. Det er det kjentaste, og tar skamma så et lomta, da platt jeg standa framan av kronene, tar jeg fjerna det. Det stender ikke langt framan av kronene, men hikket etter gamle mynden fra 1930 og Arendt, så stender Vicarius Filii Dei. Inni i tiaraene, sier, trusskifte kronene. Hun ser ut som en babylonisk krona, og det er hun. Og vet du hva han da trusskiften ikke merker? At han er konkur undergjør, avgjør og i himmelen. Han er simpelthen god for dem. Til helvedes vi katolske kyrkjene, til helvedes vi Vatikanen, til helvedes vi pavanen, til helvedes vi atletikon, som lyfra fyrst her, og dreia hand av veien, og vittlaja folk hand av veien, til det satanister at somol. De kunne gjøre seg vel å vende om, de kunne gjøre seg vel å takke vi kærløkka til sannløkkan, og vende om, og heva Guds år i vittekon, og heva Jesus Kristi i vittekon, øyna og aløyna. Da jeg sier til helvedes vittekon, så er det at jeg har ikke valgt til å kaste til helvede, men jeg vet at det er av her, og sier det ikke vittekon, sier det ikke ekvistlig av vittekon, så vakner det slett ikke. Og det er egentlig det jeg vil til at til tog måtte vakna. Jeg ikke dykken ikke helvete. Jeg har ikke valgt til å kaste dykken helvete. Men til som ferdig av veien, og som avnokta, og ikke ville høre min avværing, og som fortsetter, og som vittla i andre tannveien, til er verdt. Til er avvasten her, til det var den andan her. Til det var den andan her. Og jeg har ikke med andan som tid. Så kunne du si om jeg har hva en andre, du kunne si om jeg vil besette han, jeg legger ikke en lort ut av. Jeg vet bedre. Jeg vet sannløkene, og jeg vet han i Aravus. Efesos. Hvor er høver kyrkjen her? Ja, Bibelen sier til Kristus. Det er ikke annet høtt i kyrkjen enn Kristus. Er det et kyrkjelitt likam, som man kallar, et kyrkjelikam, som hever en mann og sier, han vil høtt i kyrkjene, så er det en antikrist kyrkja. En antikrist kyrkja er ikke Jesu Kristi bror. Ja, hva er dette så? Ja, det er skøtjan i oppenberingen, sier han. Hon sitter av mange vatten, og hon sitter i en av sin steg, og en av sin bøye, som sitter av skjei fjøtlen. Sier det ikke til sintor, eller er det skøyt bort i høtten hon? Nei, hva er det til? Det som jeg tås av vi, som ganger kjeldene, det er skøyt bort i høtten hon. Skøyt bort i høtten hon.
Skoit bort i høyten hon. Ikke til å snakke vi. Det er langt drutsjene av hårdomsvinn i skøtjen her. Og flenna bort, og så ikke bort ut. Så gjør som det er skoit. Det er ikke fotl av heilig andan hon. Det er fotl av hårdomsvinn i skøtjen her. Det er drutsje falsklæro. Det er pastorer er limer og en tvørkirkelig bibelfellege. Her som en katolikker er vi, og her som katolikker er. Her sitter tar ikke av bårkanten og de søyene. Nå, tar skulle nok som fralig. Tar finnes ikke i øren enn å sitte ved bårendan og rå øtlun og toa tragrene. Og der skulle de nok få oss utja. Der skulle de nok få oss utja. At de ikke og lenka tog så råa katolikkene i utekon. Og de vet ikke hva hente. De vet ikke hva hente. De kan løyere blå livreier og motreier og kjepter og snutter og alt det her. Det er verre dår. Du tar løyesvøyner. Du har elsket deg slett ikke. Efesus 8 sier Efesus 8 fra 21. Lengt man for alt førstadømme og vald og mått og herradømme og hvert navn som vi nevnt. Ikke øynene i hese verøld, men øysene i tørre som komma skal. Og hever lagt ødel ting under føtter hans, eller god feir hever lagt ødel ting under føtter Jesu, og gav han til å være høtte iver ødlun tingun til kyrkjuna. God feir hever givet okkom Kristus til å være høtte iver ødlun tingun til kyrkjuna. God hever givet mer et høtt. Han hever givet et høtt til moin til Kristus. Så jeg vil ikke vi nekran katolika gjer i røver, utan han er frelstor, han frelstor, så har vi åtta sier vi igjen, slepp der ut resten her, altså fadesen her, altså satans likamnon. Du er ikke i Jesu Kristi kyrkjo, hvis du gonger i katolska kyrkjo. Det er det som jeg vil si etter noen kvalt. Kallar mig så borskan og hatskan og devorrendan og kvært var det. Som sagt, jeg skal ut i det. Gjer så vel, bøyn fram og av. Du reivrente, blinde, klodde, som råknar pavakyrkina som nekka som helst, og som livrar fri henne. God hever sørste året sida, og han kommer å vise til kun hver er konkur. Største blasfemiske instanser av gjør i Vatikanet. Hon er loika ring som nokkur satanskyrkja. Og spørst du med, ja, men hon er en satanskyrkja. Hon er ikke kyrkja Jesu Kristus. Kvinnan og i oppenberingen seijan er ikke kyrkja Jesu Kristus. Kyrkja Jesu Kristus. Henne leser du om i Efesus 5, nå åpner jeg her og åpner bare bort nere av her til ondalt. Det hender alltid til oss. Hallig anden vi, jeg vet han er der. Han gav meg til kvalt, og jeg slapp ikke ondalt. Hette måtte altså gjerast. Efesus 5, bror Jesu Krist, ja, henne leser vi om i Efesus 5. Fra 25. Ekta menn elsker ekta koner tykkara, enn ta som Kristus òsni elskar i kyrkjuna, og gav seg sjálvan fyrir henne, at han måtte halga og rønsa henne vid tvajingen av vattnet, vid årenen. Hette er året, heila i Biblia, førska King James, det Guds år av førskon. Og han vil tvåa sånne bror vi tvajingen av vattnet vi årene, vi brukar årene, tvåar han sånne bror røyna. Såleis at han måtte sete henne framfyr seg sjálvan, og en dord som kyrkja, oi havande belett eller rukko,
eller nekrans lukan lut, men at hon skulle være høylav og utan lyte, utan ongelgjøtt, onkomplett, onge purasta, røyn, vaska og jansara åre. Først vi jansara blaue, kjept, men så vaska vi jansara åre, vaska. Hur vaska det det? Det leier det, jeg har sitt i atlan der vi går såre. Fær så å lese åpenberingen av Seijan og i føresko King James. Takk å lese henne. Åpenberingen Seijan 18. Og kvinnan som du såst resten mikle staveren, som ræver iver kongon gjerarinnar. Hesten mikle staveren. Og vers 9. De tjei høddene tjei fjødl, og hverjon kvinnan sitter tjei fjødl, de fysisk fjødl. Hette en religiøser instansur. Hette en håra. Hette en håra. Og katolska kyrkjan en håra. Hon sies, hon nevner seg ved navnet Jesus Krist, men hon ikke hansara. Hon en håra. Hentan kyrkjan her kommer ikke til himmels. Og hva lesa vi i neste kapittel, Jesus sier, kom ut ur henne, folk mot, så det ikke være lothavarar og i henne synden og henne dømon. Kom ut ur henne. Og det det som hendte under reformasjonen, det det som hendt flere ferier, at folk vakna inn i henne og kommet ut. Men nå blindast dit, og dolmast, og bliva sløv, og deiv, og høyre ikke, det elsker ikke sannløkan. Det hadde kunnet alt, det finko han. Det finko han på postkassan, men det elsker han slett ikke. Og ja, jeg har ikke som mening som to om bøyblene. Jeg bruker ikke en bøyblene til Victor. Jeg vil lukka fortelle deg det, skruppa så av. Hikk omgående et meg atter. Jeg vil ikke søtja ditt ljauta ansikt, atter i løyvenen. Finn du faktisk nere godsøta og kile på atlan, du reivrende satans klodde du erst. Vost alt, og livrar fyrst her, og vost alt. Vost, og hever horst, og hever lusta, og vost, men vilt ikkje høyra av hjertan. Blind av satan.